Jeg så vel noen av de forrige videoene jeg laget, og så at oppgaveteksten kanskje ble litt i minste laget, så jeg har i min uendelige visdom tatt og blæst opp størrelsen litt. Så i neste oppgave her så står det at en elev skulle løse en ligning og begynt slik. Vi har to opphøyd i, ja vi kan jo skrive det ut uansett. To opphøyd i 3x minus 1, lik 2 i andre pluss 2 i andre pluss 2 i andre. Pluss 2 i andre. Og ja, der har vedkommende tatt og forenklet ligningen her litt. Og skrevet det her om som 4 gange 2 i andre. Og det er jo en helt grei måte å gjøre det på, fordi her er jo 4 av en viss ting, og det betyr jo bare at vi har 4 gange den tingen. Så det vi skal gjøre her, det er å fullføre løsningen av ligningen. Synes det var en litt snedig måte å sette opp på. Det hadde vært like greit å få oss til å bare løse det herfra. Men, vi skal ikke klage på det. Det vi kan gjøre her, er å se på at i de to potensene vi har, så har vi to som grunntall. Og vi har en ting her, en faktor, som ikke er skrevet som en toerpotens. Men 4 kan jo ganske enkelt skrives som en toerpotens. For det er jo det samme som 2 oppi de andre. Så det er jo en måte å kanskje begynne å forenkle det her enda litt mer på. Så vi har 2 opphøyd i 3x minus 1, lik 2 i andre gange 2 i andre. Og da kan vi jo bruke potensregel, som forteller oss at a opphøyd i b gange a opphøyd i c er lik a opphøyd i b pluss c. Og det kan vi bruke her på høyre side. Det vi har på venstre side forblir det samme. Så da har vi 2 opphøyd i, vi har samme grunntall, da kan vi bruke denne regelen her, og bare addere sammen de her to eksponentene. Så 2 pluss 2, det er 4. Så her er det også noen måter vi kan løse det på. For det første så kan vi jo se på det her på en helt intuitiv måte. Hvis 2 opphøyd i et eller annet skal være lik 2 opphøyd i noe annet, så må jo det være litt selvsagt at de her to tingene må være det samme. Fordi da vil jo hele greia, da vil jo hele ligningen plutselig være oppfylt. Da har du jo det samme her, og du har det samme her, og det samme her. Så det vil da medføre at A må være lik B. Så vi kan jo selvfølgelig sette 3x minus 1 lik 4, og så løse ligningen derfra. Men siden vi prøver å lære oss matematikk her, så er det jo greit å også kunne regne det ut. Så det vi kan gjøre er å bruke logaritmer for å løse den ligningen her, når vi har den ukjente variabelen i en eksponent. Så hvis vi nå tar en hvilken som helst logaritme, for eksempel den naturlige logaritmen av 2 opphøyd i 3x minus 1, lik den naturlige logaritmen av 2 i fjerde, så kan vi bruke en logaritmeregneregel som forteller oss at logaritmen til a opphøyd i b, er lik b gange logaritmen til a. Dette har jeg også ført bevis for. Alle sånne regneregler har jeg ført bevis for i andre videoer, hvis du er interessert i å se det. Men da kan vi i hvert fall trekke ned den eksponenten her, fordi det vi ser her er at eksponenten blir ganget på utsida i stedet og havner her. Så det kan vi gjøre med hele dette som eksponent. Så blir det da 3x minus 1 gange logaritmen til 2. Da har du bare brukt den regneregelen her på venstre side. Og det kan vi gjøre også på høyre side. Da trekker vi ned eksponenten og ganger den med logaritmen til grunntallet inni eksponenten her. Eller, sorry, inni potensen. Så det vi kan gjøre nå er å dele. Vi deler på logaritmen til 2 på begge sider. Merk at det å gange med 1 over et eller annet er det samme som å dele på den et eller annet. Så da blir vi kvitt logaritmen til 2 på begge sider, fordi det er ganger på. Og da står vi igjen med 3x minus 1 lik 4. Og det var jo det vi også kom frem til borti her. At hvis de har samme grunntall, men forskjellige eksponenter, så må eksponentene faktisk også være det samme. Så vi kunne faktisk bare herfra løst ligningen 3x minus 1 lik 4. Bare fordi de hadde samme grunntall. Så herfra kan vi bare addere 1 på begge sider. Da får vi 3x lik 5.
Og så kan vi dele på 3 på begge sider og få x lik 5 tredeler. Så la oss sette 2 streker under svaret og være fornøyd med det.